Hei, mitt navn Mikael, og i dag så står jeg ved visningssenteret på Fabeltunet. Nå skal vi ta en tur herfra til Oslo for å se hvor kort tid det faktisk tar. Bli med meg, så spoler vi opp litt. Da er jeg fremme på under 6 minutter, og da går togturen videre til Oslo. Fra Fabeltunet til Oslo på under 35 minutter.